Hallo sammen, det er Trine, og hjertelig velkommen tilbake til en helt ny vlogg. Så nå er jeg tilbake på den vanlige vlogplassen. Jeg er på flyplassen på Handicap-doen. Og i dag skal jeg reise til Oslo. Jeg har faktisk nettopp sjekket inn håndbagasje, fordi at det er fullt på flyet, og ja, det er mange som skal ha håndbagasje, så vi må sjekke dem inn. Så ja, det må jeg huske å hente ut. Jeg skal til Oslo og feire bursdagen til Caroline. Hun blir 18 år den 28. Jeg har nettopp vært på arbeid. Jeg har jobbet i 6 timer, and I'm tired. Så jeg skal sove på flyet. Så i dag skal vi feire bursdagen. Og i morgen så skal vi møte Ole Martin og Sindre, så I'm so really excited! Jeg skal hente bagasjen min, siden jeg sjekket inn håndbagasje. Ja, jeg tror Caroline og mor er litt sen uansett, så... Ellie, hvordan er det? Woho! Og Caroline kjører, så vi kjører så død, ok. Osh! Hello! Oi, jeg har tatt flate! Nå har vi kommet frem til Caroline. Hva skal vi gjøre i dag, Caroline? Hva skal vi gjøre i dag? Vi skal lage mat, og så skal vi spise mat. Og så skal vi... Hei, bursdagen din taper. Sove. Vi skal finne bursdagen din. We're gonna sleep. Hva er det vi skal ha til middag, eller mat? Det. Ja, men hva heter det? Åja, tapas. Ja. Det skal jeg fortelle deg. Det. Løkring, kyllingvin, kylling. Løkring, kyllingvin. Vin, oh, ja. What you making? I'm making guacamole. Vi prater om gjenferd, og så går sikringen. Ja, faen. Og liksom gi sånn tegn og sånn. Nå skal vi spille et spill. Spille et spill. Spille et spill, ja. Nå har folkene dødt, og klokka er sånn 12:30, og vi skal begynne å legge oss nå. Det har vært en fin feiring av bursdagen til Caroline med venninne henne og sånt. Det har vært kjempekoselig, og ja, nå skal vi egentlig bare legge oss og så. Så nå skal vi legge oss, så snakker vi som er her. Ja. Natta heter den. Nå har vi stått opp, og vi driver og sminker oss og ordner oss. Vi skal dra om et par timer. Er det? Nei, da skal vi dra. I 3 timer. Åja. Jeg føler ikke mye, jeg bare styrer og sykker meg. It's breakfast time. Først er jeg bare kjøpt hvor sulten folk er. Nå skal vi på danseforestilling. Wow! Vi skal ta ferie og til Lunny. Nå skal vi se på Nora. Vi skal ha danseforestilling, og så skal jeg redde på jobb. Goals. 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 Snø fra på danseforestillingen til Nora. Danseforestillingen over, og vi skal ta toget til... til Oslo, og så togen til Frogner eller Sørumstrandene, vet du hva sånn der. Tropp på isen! Ja, men tropp på isen! Du ser hvor det er isen! Det er Sørumsand.
Vi har kommit av torget och ska filma. Och där ser vi butiken. Och där ser vi butiken. Vi ska filma Ole Martin och Sindre. Kör vi bra? Ska vi göra nu? Köp mat. Oh, ananas på pizza. Yes. Ja. Spiser dere ananas på pizza eller ikke? Si ja. Si ja. Si ja. Nei, jeg skal legge på sånn undersøkelse. Hvis du sier ja, skal jeg gi dere 1000 kroner. Oi. Ja, ikke fra meg. Det var skikkelig ujevn tropp. Pizza fra 1908. Hva det beinet egentlig? Oh ja, det her, ja. Det går i hvert fall ikke. Jo da. Du har jo tight bukser. Du klarer jo jævlig langt. Å, det går ikke døra. Ja. Nei, ok. Nå, 3-1. Hater deg, du. Hater deg. Hva skal vi nå da, gutta? Skal vi spille en film? Ja, kommer klokka av. Sånn 12:15 eller noe? Ja. 12:30, jeg vet ikke engang. Og nå skal vi ut og spille inn skrekkfilm. Klokka 13:30, og vi sitter fortsatt på rommet. Så nå klokka 4:15, og vi nettopp sett ferdig Sinister. Det var bra. Sinister 2. Ja, litt trøtt, ja, men... Hvordan synes den var? Må vi legge på sengetøy også? Så vi skal egentlig bare legge oss nå, og så skal vi filme i morgen, så... I'll talk to you tomorrow when we wake Goodbye. Up. Goodbye! Good night! Good night! Så nå klokka 11:55, og vi har alle stått opp. Og vi skal stå opp og spise frokost, og så skal vi ordne masse filmer i dag. Kjør! Let's go! Let's go! Let's go. Kan du stå opp? Jo. Så mens vi er med og sminke oss, så er guttene på ordnet frokost. Yay! Yay! Eller Karoline skal bli håret mitt. Jeg tror jeg skal bli skamkløpt. Åh, mammen! Breakfast in the making! Vi har tatt litt bilder og... Kleine bilder. Ja. Neida. Ja, nå skal vi gå til togstasjonen. Ja. Og så skal vi til Oslo S. Bare... Var det en klem? Ja. Kjapt dere nå. Åja. Nei. Åja. Ok, ha det. Ha det. Ha det. Fuck meg der. Nei. Hva er det jeg fikk? Hvor skal vi hjem da? Til Oslo. Og så skal vi hjem, Matt. Ja. Vi må vente, som vanlig. Ja, men det går bra, for jeg kan jo irritere på flyplassen. Her. Ok, hva har du planlet oppi her? Cola, Fanta, Sprite. Cola. Cola. Noen ringer meg. Det var godt da. Hvor skal du dra da? Ja. Ja! Yeah. Jeg skal til Prevent. Prevent. Ja. Vi får koste deg da. Koste deg med godteren ditt når du kommer. Takk! Hva skal vi ikke... Vente da, og redigere. Ja. Og har du glede deg på bilene? Ja. Jeg gleder meg. Ja. Ha det, vi snakkes igjen om 2 uker. Nei, 2 uker faktisk. Bye! Her har jeg satt i på Gardermoen i ganske mange timer, og de ropte etter bort at flyet mitt begynner å borde nå, så takk Gud. Og jeg venter å komme hjem og vise mamma håret mitt, så ja, jeg vet ikke om jeg skal reagere helt at eller at du merker det, men vi får se. Nå har jeg akkurat landet på Værnes, og jeg skal hjem, jeg skal...
mamma kommer hente meg, så jeg skal bare gå til bilen hennes nå, og ja, jeg skal få se mye håret mitt, så I'm really excited about. Jeg har sikkert ikke det bare klokka, men ja, ja. Ingen reaksjon. Så nå har jeg endelig kommet meg hjem, og jeg skal nå egentlig bare dusje og fikse ordene meg og legge meg. Så jeg tenker på å avslutte vloggen her, og på likt den lille travel-vloggen som litt sånn hulter-i-bulter og litt sånn artig egentlig. Så ja, gjerne gi denne tommelen opp hvis du liker sånne her vlogger, og kommenter under hvor du skal i nær fremtiden, hvis du skal fly noen plass. Ja. Abonner hvis du har gjort det, så snakkes igjen senere. Ha det bra!